3, 2, 2, da. Hva skal til for at en gjenstand som er påvirket av flere krefter skal få konstant fart? Summen av kreftene må være null. Konstant fart er ensbetydende med at summen av kreftene er null. Og så har vi et spesialtilfelle hvor det er hvor gjenstanden står i ro. Da vil også summen av kreftene være null.